Ok, rygghev for korsrygg. Her er det en del ting du må huske på. Og den første er at du skal ha den støtten som du ligger på så høyt at den eliminerer bevegelsen i hofta. Og da vil det si at du må ha den støtten så høyt at den er over hoftekammen din. Nesten sånn at du ligger med magen på. Dette er fordi du har to måter å rette ut ryggen på. Den ene er med rumpa og baksidelår, og den andre er med korsryggen. Så det vi vil bare ha den krummingen i ryggen, slik at du aktiverer korsryggen din, og ikke jukse med rumpa og baksidelår. Husk da å få den krøllen der du tenker at du presser ribbebeina ned i hofta, og da rett ut etterpå. Ikke overekstender, sånn at du får en veldig stor svei i ryggen på toppen, men bare rett ut.